Jeg er med i RS Ung fordi det er veldig sosialt. Noe av det jeg synes er morsomt er jo å være ute i båt og turene vi har. Vi har veldig mye forskjellige turer. Vi har jo mye forskjellige sosiale kvelder. Og så er vi jo i en setting hvor alle er nødt til å samarbeide sammen for at ting skal fungere. Og da blir vi mer satt sammen sosialt da. Jeg synes andre burde bli med i RS Ung fordi at du får oppleve veldig mye kult. Og du blir satt sammen med mange ungdommer som har samme interesse som deg. Det blir gøy. Og det er veldig fint at vi får en trygghet på sjøen som mange barn og unge i dag ikke har ellers. Men den får vi veldig lett gjennom RS Ung da.